Hei, mitt navn Tove Mathisen. Jeg psykologspesialist og jobber på Borgestadklinikken i Skien, som en institusjon under Blå Kors. Jeg skal nå fortelle kort hvordan du bruker kartleggingsverktøy for å kartlegge psykisk helse. Da det to kartleggingsverktøy jeg skal ta for meg. Det ene heter SL90, og det andre heter Miniscreen. Så noe av informasjonen rettet til begge kartleggingsverktøyene, men det ok å ha de foran seg begge to. Når du skal presentere kartleggingsverktøy for pasienten, så synes jeg at det kan være ok å fortelle at du bruker kartleggingsverktøy som tar for seg ulike spørsmål om psykiske plager. Og at vi bruker det som et supplement til en innkomstsamtale med den personen vi har foran oss. Og at vi gjør det for å, altså at innsamlingen rett og slett av psykiske symptomer blir litt lettere. Det kan jo være at behandler ikke alltid husker å spørre om alt når folk kommer inn og forteller mange ting. Og så kan det være at noen ganger så synes folk det er vanskelig å fortelle spontant om det de strever med. Og det som gjør det dumt er at det som plager folk kanskje ikke får den oppmerksomheten de fortjener. Så er det viktig å si til pasientene eller personen du har foran deg at kartleggingsverktøy, det kan ikke finne noen diagnose, men det kan gi en pekepinn på eller en indikasjon på om du må utrede ytterligere. Kartleggingsverktøy spør jo bare etter symptomer, og det spør ikke etter årsaken til plagene. Så noen kan kanskje finne det litt kaldt på en måte å presentere dette første teamet uten å kjenne pasienten. Så jeg pleier å prøve å legge det inn som en del av en samtale. For eksempel så kan jeg si at nå har du fortalt en del om det du strever med, at du strever med ulike ting. Det forstår jeg jo ut fra det du forteller. Men jeg vil gjerne at vi skal strukturere dette litt ved å bruke kartleggingsverktøy, sånn at både du og jeg sikre på at vi får med oss alt du strever med. Kan du se litt på disse og fylle dem ut, og så går vi gjennom de etterpå. Det kan være en måte å si det på. Hvordan bruke disse kartleggingsverktøyene? Det tar mellom 5 og 10 minutter å fylle ut selve skjemaet. Både dette miniscreen og det som heter SL90, det ulike verktøy som personen selv kan fylle ut, alene eller sammen med deg. Jeg synes ofte det kan være viktig å gå gjennom det personen har svart etterpå, sånn at de kan oppklare litt misforståelser, eller også ta imot noen reaksjoner hvis de har reagert på noen av spørsmålene som blir stilt. For noen kan det være krevende å bli spurt om psykisk helse, så det kan være at folk har litt behov for å fortelle litt mer rundt det. Så går vi over til det første skjema som heter SCL90. Det står for Symptom Checklist. Nei, 10. Beklager. Vi har nemlig også et som har på 90 spørsmål, men dette på 10 spørsmål. Det et selvrapporteringsskjema, og det for å identifisere psykiske plager de siste 7 dagene, sånn at vi får en oversikt over hvordan det akkurat nå. Som sagt så dette en kort form av et større spørsmålsbatteri som heter SCL25, og så har vi da, som jeg sa, noe som heter SCL90. Men når det gjelder kartleggingsverktøy så holder det med 10 spørsmål. Det i hovedsak angst og depresjon som det man kartlegger. Og på det skjemaet dere har så svarer pasienten, eller du setter kryss da, etter et spørsmål om fra ikke plaget til litt plaget, ganske mye plaget eller veldig mye plaget. Så det altså 4 variasjoner der. Så for eksempel så spør du, har du siste uke opplevd plutselig frykt uten grunn? Og pasienten skalerer da fra ikke plaget, litt plaget, ganske mye plaget til veldig mye plaget. Så går du gjennom alle de 10 forskjellige spørsmålene. For å finne ut av hvor pasienten ligger, så tar du alle svarene, disse svarverdiene, og så legger du de sammen og deler på antall svar. Så
Ikke sant? Hvis alle har svart én på det meste, så deler du det på 10, og da blir det en gjennomsnittsscore på symptomtrykket 1. Og da det tilsvarende, hvis vedkommende hadde svart 4 på alle sammen, så ville jo et gjennomsnitt vært 4. Så det som er viktig da, er å sette dette opp mot et sånt gjennomsnitt i befolkningen. Et cut-off-nivå, eller terskelnivå, kaller man det. Da har vi et sånt gjennomsnittsnivå på 1,85 for SLT. Så dersom den personen du kartlegger har en score som er over 1,85, så vet du at vedkommende har et symptomtrykk som er over gjennomsnittet, og da er det viktig at du diskuterer med personen om du skal sette inn tiltak for å forebygge ytterligere forverring, og også diskuterer med andre som har diagnostisk kompetanse til å utrede videre. Så når du skal gi tilbakemelding da på SLT, det kan være at de fyller det ut alene, eller de fyller det ut sammen med deg. Men jeg tenker uansett så er det viktig å spørre personen etterpå hvordan dette var. Synes du det var noe som var vanskelig å svare på, og eventuelt hvorfor? Spesielt der hvor resultatet ligger over gjennomsnittet, så er det viktig å høre om de kjenner seg igjen i det, sånn at det de har svart samsvarer med hvordan de føler seg. Og så kan det være lurt å høre om personen har noen egne teorier om hvorfor det ble slik. Og så høre med vedkommende om det kan være noen forskjellige tiltak som kan settes inn for å redusere symptomtrykket, og diskutere om det er riktig å henvise til en bredere utredning på dette tidspunktet. Når det gjelder miniscreen, så er dette også et screeningsverktøy, men som er litt annerledes enn SLT. De spør ikke bare etter de 7 siste dagene. Det er et kartleggingsverktøy, et lite strukturert intervju som inneholder 20 spørsmål. Spørsmålene er om ulike psykiske vansker og samt bruk av rusmidler. Det hadde ikke SLT. Personen skal da svare ja eller nei på om de har hatt det symptomet de spør etter. Og dersom pasienten eller personen bekrefter et spørsmål, så skal han gå inn i den modulen dette tilhører i noe som heter MINI. MINI er et diagnostisk instrument som sammen med annen informasjon vil bistå til å gi rett diagnose. Så i denne, du har altså MINI-screen, som er det du har foran deg nå, som peker på om vi skal gå videre og bruke noe som heter MINI, og så er det også et strukturert intervju til som heter MINI Plus, som er en enda mer omfattende kartlegging og diagnostiseringsinstrument. Men her er det altså MINI-screen som du har foran deg. Og til forskjell for der hvor SLT tapper personens symptomtrykk siste uke, så har MINI-screen andre tidsangivelser på varighet av plagene, som mer henger sammen med selve diagnosekriteriene. Så formålet er som sagt at det kartlegger psykiske vansker, og om det er indikasjon for å gå videre med en utvidet utredning med MINI Plus og MINI, eller MINI. Målgruppen her er for voksen ungdom, og tidsbruken er mellom 5 og 10 minutter. Igjen så er det viktig å presentere for pasienten rasjonale bak hvorfor du drar fram et skjema og skal kartlegge. Så jeg pleier å si det, at jeg gjør det for å få en bedre oversikt over hvordan du har det, så tar jeg i bruk et kartleggingsverktøy. Forteller om det, sier at det heter MINI-screen, og at det tar for seg ulike deler av psykisk helse. Så presiserer jeg at det er et standardisert skjema som jeg bruker når jeg snakker med alle jeg snakker med. Så det kan godt være at det er mange ting som du ikke vil kjenne deg igjen. Men at jeg spør om det likevel, fordi det er så viktig å vite hva du ikke strever med også. Og fordi det er for ikke å glemme å ta opp noe. Så sier jeg til personen at dersom du kjenner igjen noe og svarer ja på det, så vil jeg eller noen andre gå videre med en mer utvidet intervju.
Og så går jeg i gang med det, og gjør det stort sett, forsøker å gjøre det som en ok samtale, og ivaretar pasienten underveis. Og etterpå så gir jeg tilbake, da vet jo personen hvilke spørsmål det har sagt ja på og ikke, selvfølgelig. Men å spørre litt sånn hvordan dette var, og spørre om det var noe som var vanskelig å svare på, og eventuelt hvorfor det var det. På de spørsmålene personen svarte ja på, så fortell at det er behov for å undersøke litt nærmere hva det kan være. Og igjen her også er det ok å spørre personen om de har noen egne teorier om hvorfor de har det sånn som dette. Og diskutere ulike tiltak sammen med personen som kan settes inn for å redusere symptomtrykket. Og igjen her også diskutere om det er riktig å henvise til en bredere utredning. Etter gjennomført kartlegging så gjør du en oppsummering og beslutter å gå videre med en utredning der det er indikasjon på dette her. Og da er det viktig å diskutere med en som har diagnostisk kompetanse eller henvise til rett sted. Så da ønsker jeg deg lykke til i arbeidet med å bruke disse to kartleggingsverktøyene, SELT og miniscreen, og håper at du får til å gjøre dette her til en samtale med pasienten eller personen du har foran deg, som gjør at den føler seg forstått. Jeg vet at her jeg jobber i spesialisthelsetjenesten, så kan mange være redde for at når de tar fram disse kartleggingsverktøyene, at det virker litt sånn fremmedgjørende, at samtalen går litt i stå, og at når pasienter eller personer kommer hit med mye strev, så blir de møtt med masse kartleggingsverktøy. Men min erfaring er at hvis du presenterer det på en ok måte og forteller litt hva som er bakgrunnen for at du gjør det, så er mange glad for at man blir undersøkt på den måten. Og så er det også godt å få vite at det er plager man ikke har. Det er jo en måte å få kartlagt mestring av hva som faktisk funker. Det er også viktig å få tak i. Så jeg har god erfaring med å bruke dette, og det håper jeg du også får. Så lykke til i arbeidet.